Nå står vi i Leangen i sal utenfor curlingbanen. Vi skal inn og overraske Mia Larsen Svedberg. Hei! Gratulerer. Du er vinner av Sparebank 1 SMN sitt talentstipend. Det å kunne få et sånt stipend som talentstipendet er en mulighet og en følelse på at folk ser meg. Jeg ser at jeg kan duge til noe. Ambisjonene mine i curlingen er jo å kunne fortsette kurven min videre inn mot VM og kanskje paralympiske leker etter hvert. Italia i 2026, at paralympik da. Det er målet å komme dit i første omgang.